Du har jo draget på oss eldre damer, du, Knut Arild. Jeg tror KrF er det partiet som har flest sistegangsvelgere. Du, da tar jeg så godt kompliment at jeg har draget på damene. Men jeg håper ikke det siste gang du, Klara, stemmer på KrF. Å nei, du. Skjønner, alderen går opp og opp. Og jeg håper jeg får stemme mange år enda på KrF og på deg. Ja, men det var kjekt å høre. Du, hvordan er det å bli gammel i Norge? Du, i grunn er det veldig bra slik som vi har det. Og vi har det grunn godt. Og det er jo enkelt som har det verre, men de fleste har det godt. Så jeg tror vi har et godt land å bo i. Det er målet for KrF. At alle som blir eldre, de skal oppleve verdighet og livskvalitet på alle områder i livet, sånn som Klara her forteller om.